Toget L22 mot Skøyen 21.28 er nå forventet å ankomme 21.40. Toget er ved Spydeberg. Hei. Ja, det er toget som er forsinket. Ja, det blir sånn tid-tida, tror jeg, så ikke så veldig sent. Du trenger ikke å vente opp, altså. Ja, jeg skal kjøpe masse hardcore narkotika i Skottbu, LSD og meth og masse marihuana. Det er tid-tida. Det er ikke stille. Ha det bra. Ha det. Natta. Hei! Ser du ikke jeg engang? Jo, altså, jeg smiler og greier. Hei! Ja. Så, hvordan går det? Jo, altså, det går bra. Toget mitt er forsinket, så... Altså, det er jo alltid forsinket, men... Nei, ikke lenge. Så det går bra. Jeg kommer hjemme. Jeg må egentlig gå, da, men... Vi ses! Ja. Thank you.
Nå, da var vi her. Ja, ja, du vet jo sikkert allerede hvem jeg er. Hm? Siden du privatdetektiv. Jeg heter Finn, heter jeg. Ja, men det var vel ikke deg jeg skulle finne. Etterforskning, var det ikke det du bestilte? Jo, det... Kunne det tungt å være en privatdetektiv? Nei, nei, det jeg ikke. Jeg faktisk 44 år neste uke. Ja, gøtter det med dagen som kommer da. Hva det du ville ha meg gjøre? Nei, altså... Du må rett og slett finne en person for meg da. Det en person jeg møtte på togkonstasjonen. Nei, det var natta. Han hadde på seg ryggsekk og lue og... Han hadde veldig store øynbryn. Stopp! Saktere! Saktere? Snakk saktere! Tydeligere! Jeg forstår ikke! Du vil at jeg skal finne en person du bare har møtt en gang! Altså, det problemet. Jeg vet ikke om jeg møtte en person mer enn bare en gang. Er ikke det jobben din? Å finne ut om du har møtt en person eller flere ganger? Nei, altså, det finner jeg ut. Jeg må bare vite hvem personen er. Hvor møtte du denne personen? Skottbu togstasjon. Han sa han kjente meg, men altså, jeg visste jo ikke hvem så det var. Så du kjenner ikke han? Altså, jeg vet jo ikke det. Det derfor jeg her. Så... Kan du hjelpe meg, eller? Jeg hjelper deg gjerne, jeg. Men jeg kommer til å trenge hatt. Og forstørrelsesglass. Et større enn det jeg allerede har, altså. Ja. La meg se nå. Ja, jeg trenger eksakt tid, klokkeslett, hvilket tog. Ja, alt du husker, hvis du i stand til å huske slik, da. Ut! Av min detektvogn! Du er den dårligste talkperson noensinne, vet du det? Kan ikke bare sitte og fornærme kunden din sånn? Ut! Av min detektvogn! Hvordan går det med deg? Jo, det går bra i dag også. Du, hva skjedde der da? Her? Først gjorde det Fight Club. Åja, åja, åja. Ha det! Ha det bra.
Hallo? Hei. Ja, ja, hvordan har dere det? Ja, i kveld? Nei, altså, bare ta med noe pizza eller noe. Ja. Ja, vi ses da. Stopp! Stopp! Ja. Vær så snill. Stopp. Vent. Husker du meg ikke? Burde jeg det? ja, du burde huske meg. Du sa jo du kjente meg, du spurte hvorfor jeg ikke hilste på deg, du spurte om jeg hadde det bra. Du burde huske meg. Du må huske meg. Nei, stå, ikke gå. Jeg må gå nei, nå. Hva heter jeg du? Hvor? Jeg kjenner deg ikke. Hvor? Du løy da, eller du løy nå. Du kjenner meg, du sa du kjenner meg. Ikke gå. Du kan ikke, stopp. Nei. Du sier du kjenner meg, men jeg kjenner deg ikke. Hvis jeg sa det, beklager. Jeg må ha tatt feil. Men jeg må gå. Ha det! Stopp! Hva faen? Hei! Jeg ringer politiet! Jeg driter at du tror jeg kjenner deg! Kinamenn ser like ut og sånn, ok? Det skjer! Farvel!